Ja vel, hjertelig velkommen her til Sting og KK. Da begynner vi. Mitt navn Terje Torkelsen, og jeg leder i Rogaland Forfatterlag. Og vi har sammen med KK dette fantastiske konseptet Spør, som enkelt og greit går ut på at vi som sitter her i salen får lov til å spørre interessante folk, forfattere. I dag har vi det største fokus noen gang har gitt oss, Johan Harstad, på besøk. Ta godt imot han! Da er det sånn at jeg, siden jeg har mikrofonen, og den kommer jeg til fra meg, noen andre har noe de vil spørre om, så det bare rekker opp hånda, så kommer jeg. Men da får jeg lov til å begynne å spørre. Ja. Og da vil jeg spørre om du kan lese litt for oss. Du går rett på? Jeg går rett på den. Ok. Da får jeg vel gjøre det. Jeg har med en tjukk og en tynn. Skal jeg starte med det tjukke da, så har vi liksom... Jeg tror man gjør det. Jeg starter litt mykt, og så leser om litt om kjærlighet, for det trengs jo. Dette er fra en roman som heter Max Mischa og Tete offensiven, som kom for 2-3 år siden. Og jeg har ikke tenkt å starte med å altså, gjenfortelle hele romanen, så det eneste man trenger videre på dette tidspunktet er at hovedpersonen, Max, befinner seg i USA, og kjæresten hans, Mischa, som er 7 år eldre fra Kanada, har kanskje gått fra han, det vet vi ikke helt på det tidspunktet. De har vært fra hverandre i Storniafold. Han har dratt til Kalifornien for å prøve å fange henne opp igjen. Dette kommer til å ta noen minutter. Hun satte seg i stolen ved siden av sengen, tente en sigarett. Jeg ville så gjerne ta på henne, klamre meg til henne, legge meg inn til henne i sengen og si at alt skulle bli som før. Men jeg var usikker på om det var tiden å si at jeg elsket henne. De tynne fingrene hennes, den kanadiske aksangen, særlig når hun sa Toronto, og det hørtes ut som Toronto, eller about, og det hørtes ut som about, og måten hun lo på og løftet høyre hånd til magen med en karakteristisk knekk i håndleddet, hvis det jeg sa var usedvanlig morsomt, og hvordan hun ofte sa og så var stille i flere sekunder før den neste setningen hun skulle til å uttale forlot leppene hennes. Bøkene hun leste og musikken hun hørte på og t-skjorten hun burde gå med hele tiden. Jeg elsket henne fordi hun smattet når hun spiste og aldri merket at hun hadde mat sittende fast mellom fortennene, og heller ikke ble fornærmet når jeg gjorde henne oppmerksom på det. Jeg elsket henne fordi hun hadde elendig stedsans, og fordi hun sjelden fikk med seg selv de mest elementære sangtekster og misforstod hele sanger, album, band. Jeg elsket henne for hennes usedvanlige talent for hoderegning, for hvordan hun ikke fikk med seg hva ting kostet når hun handlet, og heller aldri kom på å se ned på displayet i den tastet inn PIN-koden sin, og hvordan hun derfor var komplett uviten om prisene på selv de mest basale dagligvarer. Jeg elsket henne for hvordan hun ikke brydde seg om sokkene var av samme farge eller ei, men likevel insisterte på skotøy av høy kvalitet. Jeg elsket henne for at hun sov i den utgamle og en gang røde, nå ubestemmelig fargede og all for store singletten, hun uten ironisk eller sarkastiske, bare velmente årsaker, kjøpte til onkel Owens bursdag et år, men som han, av uforståelige grunner, aldri gikk med. Av forståelige grunner aldri gikk med, og hennes uforfalskede forundring over at han ikke gjorde det, uten at hun følte seg såret eller på noen måte avvist, eller tenkte tanken om at det hadde vært en pytongave. Men i stedet tok den i bruk selv, en singlet med påskriften «I'm not a dirty old man, I'm a sexy bastard». Og som hun beholdt, sa hun, på grunn av bomullens uforlignelig kvalitet, og hvis det hadde funnet en skala for bomullsmykhet, ville den ha slått ut gjennom taket. Og som hun plasserte nederst i skittentøyskurven på vei ned til eller opp fra vaskekjelleren for å unngå at utenforstående fikk et glimt av den. Eller Owen, for det ville ha vært veldig, veldig rart. Et plagg i kategorien bekledning bare to typer mennesker kan iføre seg og slippe unna med det. De med nok selvtillit til å vite, til og med innse, at de er vakre. At de er så vakre at teksten av så godt som samtlige vil bli oppfattet krystallklart, ironisk, spøkefullt. Og på den andre siden, de med nok selvinnsikt til å vite at de overhovedet ikke finnes attraktive, ikke på noen skala, snarere stygge.
De som lider av estetisk periodontitt. De ansiktsmessig kalvbeinte. Folk med ikke bare tarmslyng, men også kroppslyng. De symmetrisk spedalske. Personer med skjermen i tarmen og elskeverdigheten i en stomipose på magen. De med puss hvor smilene skulle ha vært. Utrøstelig forringede individer. De psoriasistisk vennskapelige trakotomibeiane folk og dem som bare liker korpsmusikk. De uhelbredelig venneløse uten ringeklokke. Menn og kvinner fra Guds side uforløste eller ulykkelig kategorisert som abstrakte, eksperimentelle eller som funne objekter. De man avlyser festen for hvis alternativet er å invitere dem, de visuelt retarderte, kronisk utiltrekkende typer og de attråverdig forkrøplede, de grasiøst utfordrede, de karismatisk inflammerte kasusene, de med for lav wow-faktor og for høye idiotverdier, de disproporsjonale, de storhodede, men aks- og kortlemmede karakterene, de med poddergrad i utstrålingen og tinnitus i kjelen, de terminalt ubehagelige, de utseendemessig konstiperte, de med bare et motvillig speilbilde, de lite flatterende, flatulenserende, de umiddelbart allergifremkallende personlighetene, de uspiselige skikkelsene, de ulyksalige, begredelige, de lett bedervelige representanter for menneskeheten, de i anstendighetens navn foreldreløse. De hinsides tålige, de avskyelige og forferdelige, og de spektakulært motbydelige, de revjævlige og de rett ut satans uhyggelige. Med andre ord, de som bruker plagget på en annen, mer hjerte utenpå jakkenaktig og resignert direkte måte, som for å si, men hva faen rolle spiller det egentlig, hvordan jeg ser ut? Jeg elsket henne når hun lo sånn hikstet, når hun var unøyaktig på kjøkken og blandet ingredienser på øyemål og brant det ene og det andre i ovnen, og gjorde det nødvendig å gå ut og spise i stedet. Jeg elsket henne for den uforfalskede entusiasmen og nysgjerrigheten hun hadde for arbeidet sitt, og for at hun ble overrasket og stolt når hun fikk til det hun hadde tenkt, eller enda bedre. Og hvordan hun kunne sitte i timevis foran bildene sine og beundre dem. Ikke fordi det var hun som sto bak dem, men fordi hun klarte å betrakte dem isolert og frakoblet fra seg selv. Fordi hun sjelden brukte sminke og bare brukte noen få minutter til å smelle på noe hun hadde liggende, og hvordan hun fryktløst gikk ut med vått hår og heller ikke ble syk av det, selv om jeg gikk ved siden av henne, pakket inn i min tunge vinterjakke, skjerf og lue og forede støvler, og likevel ble liggende en halv uke i snufsede feberfantasier og redselen for å pådra meg Bells parese hvis jeg gikk ut i vinden før jeg var blitt helt frisk. Jeg elsket henne fordi hun ikke trodde på gjennomtrekkens farer. Jeg elsket henne fordi hun gjerne spurte om hva klokken var i stedet for å sjekke sin egen telefon, og stort sett ikke ante hva klokken var, eller bommet med en time eller mer hvis hun skulle gjette, men heller aldri hadde kommet for sent til et fly i sitt liv. For hvordan ansiktet hennes vrengte seg når hun gråt, og fikk det til å se ut som om det fysisk måtte rekonstrueres fra grunnen av. Jeg elsket henne fordi hun forholdt seg nærmest likegyldig til barbering av legger og armhuler i måneder med R i, og tok skippertak heller enn å drive ukentlig vedlikehold. Hvordan hun noen ganger fortsatt lignet på Olive Oil og eller Shelley Duvall høsten 1970. Jeg elsket henne for måten hun ikke var tilsnakkende på når hun leste bøker eller aviser i timesvis. For måten hun bestandig sveiet fra side til side når hun sto i kø, som om hun hadde behov for å bevise at hun fant ventingen enda mer bedriten enn alle andre i samme situasjon. For den merkelige fransken hennes og for hvordan hun lente seg frem mot TV-skjermen hvis det hun så var så spennende og nikket eller ristet på hodet når hun fulgte debattprogrammer. Alt ettersom hun bifalt argumentene eller ei. Jeg elsket henne fordi hun var smartere enn meg, mye, mye smartere, men også mer naiv. For hvordan hun ved flere anledninger hadde sverget aldri noensinne å iføre seg snekkerbukser, men ved en anledning som strakte seg over 4 dager den sommeren vi malte huset til foreldrene hennes i Toronto, av praktiske og husfredøkende årsaker så seg nødt til å iføre seg snekkerbukser, og dagene hennes var fordelt på 10% maling og 90% vedvarende syting over snekkerbuksens diabolske elendighet. For at hun aldri knyttet igjen morgenkåpen skikkelig, men lot den flagre åpent rundt henne, slik at både det ene og det andre kom til syne. Og jeg sa, du behøver ikke en morgenkåpe. Det du er på jakt etter er en kappe. Og hun sa, jeg lufttørker brystene. Og jeg sa, du ammer ikke. Og hun sa, ikke ennå. Og vi snakket aldri om å få barn. Takk. Tusen takk. Da er det sånn at alle kan få spørre. Da er det bare til å rekke opp hånda, så kommer jeg ilande til med mikrofon. Og nå kan jeg bare si det, Johan, at dette er liksom den fasen der det er liksom pinlig taushet. For folk er ganske, de er ofte litt beskjedne. Ta litt tid før de kommer i seg. Ja, det gjelder ikke denne mannen. Vær så god. Jeg bare spyr. Ja, det.
Ja, dette var jo, hva skal jeg kalle det for? Det var så mye på relativt kort tid. Det som slår meg, det to ting. Det ene alle de kontrasterende elementene I denne kvinnen. Det andre som slår meg, det denne, jeg elsker deg, jeg elsker deg, og så liksom, også kommer det I rams. Og da tenkte jeg, hva slags vesen kan denne mannen være, som kan ta disse kontrastene, til dels sterke kontrastene, kan et sånt menneske finnes? Hva slags mann det? Egenskaper, arv og ja, I hele tatt. Hva tenker du om det? Nei, altså, nå regner jeg med å tenke på karakteren her, ikke sant? Altså, ikke meg, men ja. selv om selvfølgelig mye av dette jo selvopplevd. Altså, han, for å starte med karakteren da, Max, han jo en... hvis jeg sitter veldig sånn rart og sånn, så det bare fordi jeg har en slags prolaps-ting som jeg har vondt I, ja, overalt. Så derfor jeg litt rastløs. Hovedpersonen Max, han jo på dette tidspunktet blitt en teaterregissør I USA. Han egentlig nordmann fra Forus, som jeg, og drømte om å leve hele livet sitt der, vokse opp der og sånn, men tidlig roman så tvangsemigreres han sammen med foreldrene til Long Island utenfor New York, fordi at faren har fått ny jobb der. Så hele stor del av romanen handler om et tilbakeblikk på hans forsøk på å finne sin ny identitet, en ny tilværelse, nytt språk og sånne ting. Og språk vel kanskje essensielt her. Altså, denne romanen altså, stort sett ført I hans tale. Deler romanen også, og onkel Owens fortelling, men broparten altså Max' fortelling. Og I kraft av å være da, denne teaterregissøren, så var tanken å gi han et språk som innimellom var nesten som et sånn ras, som dette partiet da. Som kanskje ikke et så godt parti å lese hvis man skal få et inntrykk av hva slags roman dette, men jeg liker å lese det nettopp fordi det egentlig bare en lang setning. Og så det mange ord inni der som jeg brukte lang tid på å få til. Så derfor synes jeg det en ganske god sving på det. Men kanskje mest av alt, og det derfor spørsmålet godt, kanskje mest av alt fordi det nettopp der I de kontrastene at jeg synes det noe troverdig når det gjelder kjærligheten, hvis jeg kan se det sånn. Fordi, og det I hvert fall min erfaring gjennom årenes løp, at det nettopp de tingene. Altså det balanse mellom de tingene, de små liksom, pussighetene som gjør at man blir forelsket I hverandre når man møtes. Ikke? De denne små tingene som etter hvert blir helt utrolig irriterende og utholdelige. Og de tingene som man kanskje ikke lar merke til, men som blir identitetsbærende for partneren. Og hvordan også, hvis det går langt nok, tenker jeg, forholdet, så klarer man også ofte, I hvert fall min erfaring, å komme forbi en del av de tingene som ble grenseløst irriterende, så blir det et eller annet noe vakkert over det igjen. Og så handler det kanskje også om, eller forsøket I hvert fall når jeg skrev akkurat dette, var å prøve å vise at han I stand til å elske henne nettopp på grunn av en del av disse svakhetene. Han sier på den ene siden at hun mye, mye smartere, hun så flink, og det en sånn gjennomgående ting I romanen, at hun mye bedre enn han, egentlig alt. Og hun 20 år eldre enn han også. Men det disse tingene, altså det der, for eksempel det med mat, at hun bryr seg ikke om at han sier at hun har mat mellom tennene, eller det at hun har umake sokker, en del sånne ting som gjør henne veldig menneskelig. Og det har alltid vært et mål for meg I mine bøker, I hvert fall å prøve å skrive frem, altså I den grad karakterene har kjæreste eller kone eller et annet, å prøve å skrive frem karakterer som noe mer enn bare en sånn en fantastisk flott kvinne som skal være I bladene høy og tynn og alle de greiene. Da. Et annet eksempel, for eksempel i den romanen Buzz Aldrin, hvor ble det av det Hjelp Mildere fra 2005, så en sentral del av plottet denne karakteren som først ikke har noen navn, bare blir kalt for NN,
Og dette foregår på Færøyene, og da ble det beskrevet at hun er så, så vakker at hun holder på å ta busser rundt hele landet. Og så. Nesten alle som ser henne blir veldig, veldig forelsket i henne når de ser henne på bussen. Men det finnes ingen steder i den romanen en eneste beskrivelse av hvordan hun ser ut, altså sånn utseendemessig. Og det var jo helt bevisst, for det, det er ikke noen poeng i seg selv. Nå snakker jeg litt vekk fra, fra spørsmålet, men det var i hvert fall tanken rundt det. Da. Så det korte svaret vil jo, jeg tror disse finnes, og jeg tror at vi kanskje alle er litt, litt sånn, på vårt beste. Ja. Hva lurer dere på? Nå er det bare å spørre. Jeg hørte av en kompis som hadde hørt deg på et arrangement i Oslo, kanskje lansering av Max Mischa-boka, da hadde du sagt at du skrev, var det 100 eller 150 sider i et strekk en gang, i en eller annen tidlig versjon. Stemmer det, eller er det historieforfalskning? Nei, det stemmer, men det var ikke på den boka. Å oh, nei. Men jeg skrev en sånn slags sak, prosa-bok, om, om Motorpsycho i 2012. Og da, i løpet av et døgn, så tror jeg produserte omtrent det antallet sider. Og det betalte seg med en sånn scenebetennelse som verden aldri har sett siden, som jeg fortsatt strever med. Så hvis jeg jobber for mye en dag, så får jeg sånn veldig, veldig vondt i deler av den høyre hånda. Jeg var altså så, dette var før, før barn alt, så jeg hadde hele døgnet foran meg. Og når jeg sier, altså det var 120 sider, men du skal høre om at mye av de sidene bestod av å klippe og lime av ting. Så jeg satt ikke liksom og skrev 120 sider og sånn, men om jeg så skrev bare 60, så er det, jeg har aldri vært i nærheten av å gjort noe lignende. Jeg var i en sånn groove der, som aldri har vært utenfor før eller senere. Der det bare gikk og gikk og gikk og gikk og gikk. Og som var en helt fantastisk opplevelse, men jeg skjønte også at dette her kommer umulig til å gå bra for fysikken. Som en ting man ikke tenker så mye på, men altså dette skrivingen er veldig, veldig fysisk. Som også har en forklaring i dette her rygg-fot-greiene. Man sitter jo sånn hele dagen. Ellers så jeg måler jo gjerne en slags suksess, altså hvorvidt dagen har vært suksessfull, knyttet til hvor mye tekst jeg har klart å produsere. Men så er det en liten hake ved det også, for at jeg blir mistenksom hvis det blir for mye. For da har jeg ofte bare latt det dure å gå. Og hvis det er for lite igjen, hvis jeg liksom, fordi her er jo alle forfattere forskjellige. Det er masse forfattere som er enormt fornøyde hvis de klarer å skrive et avsnitt om dagen, for eksempel. Eller bare noen linjer, noen skriver en halv side eller et eller annet. Og det er, gjerne forfatter som ikke planlegger så mye forkant, men de gjør all tenkingen mens de arbeider. Jeg gjør jo masse tenking mens jeg arbeider, det er ikke det, men jeg har ofte sånn som med den boka der, som jeg brukte 6-7 år på å lage, men det er egentlig de tre siste årene som var hoveddelen av skriving. Så da ligger alt det der forarbeidet, ja vel, i forkant, og da kan jeg ha ganske gode sånne drag der jeg kan skrive liksom 10 sider på en dag. Men ofte hvis jeg bikker over det, så merker jeg at jeg bare, altså da har jeg blitt så forelsket i lyden av min egen stemme, at det bare durer og går, og så merker jeg at man er ute av det. Men ellers kan det være noe av det aller fineste, synes jeg, med den jobben, når man klarer å komme inn i det rommet der tiden på et eller annet vis forsvinner. Og tenkningen også blir automatisert på et eller annet vis. Altså ting man kanskje må sjekke underveis, enten må finne ut hvordan var det med sånn og sånn, et eller annet, men man har bare hele den kontrollen. Mer enn å sitte, sånn som de fleste dagene, i en sånn konstant oppover bakke. For det blir det, i hvert fall for min del, blir det enormt dårlig tekst. Hvis jeg må sitte og streve frem hver eneste setning. Da går jeg stort sett og gjør noe helt annet. Hvis de ikke vil seg. Men så skal man selvfølgelig passe seg for å gå til skrivebord og tenke at nei, i dag tror jeg ikke
Nei, jeg fikk det ikke til. Men gjør noe annet i dag. Fordi, og det er jo kanskje sånn til felles med alle andre yrker, tenker jeg, at stort sett når man står opp om morgenen, så har man jo ikke egentlig sånn kjempelyst til å gå på jobb. Ofte så har man jo, altså, og så er det grader av det da. At man tenker, jeg kan gå greit å gå på jobb, eller jeg, noen ganger så kunne jeg heller mye mer tenkt på en klippt plen, uten engang å ha plen. Men det virker som et bedre alternativ. Mens andre ganger, så kan jeg våkne med en sånn enorm glede over både å ha den jobben og ha den muligheten til å kunne tilbringe dagen på den måten, og det at jeg vet omtrent hvor jeg skal, at jeg skal inn i det og sånt. Så for eksempel med den store Max Mischa-boka der, så, som jo på et eller annet vis også er en slags dagbok for meg selv, ikke innhold i romanen, men fordi at jeg kan bla på nesten liksom si og huske hvor jeg var i livet da når jeg holdt på med de tingene der, fordi den strekker så mange år. Så kan jeg huske liksom, ok, kanskje disse månedene her var helt fantastiske, og så er det noe strekk inn i midten der, som var liksom de mest forferdelige månedene jeg har noen gang har vært med på. For da hvis du har skrevet 600 sider, og så plutselig føler du at hele romanen bare går i stykker, så kan jeg love deg at du har ganske dårlige dager. Det har vært mye ligging på gulvet. Altså rent konkret. Hamring i bakken, det er ikke noe fint å se på. Mye syting. Så hvis jeg skal sammenligne med Mischa her, da, som har 10% maling og 90% syting, det er, sånn er det kanskje litt egentlig når det gjelder skriving. 10% skriving og 90% syting. Tror jeg. Det er ikke alltid nok folk hjemme til å syte til meg. Jeg kan syte i en rom. Ja. Ja, en så stor bok innebærer jo nærmest et slags livsløp, som du sier, eller mange, mange år. Mm. Hvilken psykologisk forfatning skriver du best i, eller verst i? Jeg har i hvert fall slått meg at de morsomste tingene inne i den eller andre steder har blitt skrevet når jeg ikke har det spesielt morsomt. Altså sånn, enten man har det litt ugreit. Og tilsvarende at de sørgeligste, tristeste tingene i en del av de bøkene mine ofte blir skrevet av et veldig overskudd. Og det er kanskje nok så naturlig at man trenger det overskudd for å gå inn i de tingene og tilsvarende at man trenger å bli løftet opp. Men sånn, på et langt strekk, altså for å skrive en hel roman, så er det aller beste å ha det helt greit, har jeg funnet ut. Har man det for bra, så er det liksom er det ikke nok grunn til å prøve å finne ut av de tingene man trenger å finne ut av for å skrive boka, eller for å orke å sitte i det da, så lenge. Så det er nok, ja, grunninnstillingen å ha det helt, helt greit. Og det er veldig heldig, jeg har det stort sett helt, helt greit. Ja, jeg lurer på, hva forhold har du til Stavanger og Forus i dag? Jeg har jo et godt forhold til Forus. Sånn som i dag når jeg kom dit, mine foreldre bor fortsatt der. Jeg kom jo dit med en viss glede. Og så er det noe nostalgisk over alle de tingene der. Men når jeg har vært der noen dager, så faller mye det der. Altså, da blir det sånn Forus igjen. Som ikke er sånn kjempespennende. Men det som var, altså når jeg vokste opp, for jeg bodde i Stavanger og på Forus frem til jeg var 18, var det vel. Og nå er jeg snart 40. Når jeg vokste opp, så skammer jeg meg så veldig over å bo på Forus. Jeg synes det var så flaut, fordi at Forus er, i hvert fall altså, den delen av Forus jeg kommer fra, som er Forus Vest, som er midt i, ja, øst og vest, det er jo industri hele greia. Det var en industri, og er en industriforstad. Og liksom når vi kom på ungdomsskolen og senere videregående og ble kjent med liksom
alle de som bodde på Eikernes eller Stokken eller Kampen eller liksom, de som hadde tilgang til byen, de som tok de gule bussene. Hvis vi skal forholde oss til hvordan man delte inn verden før. De gule bussene var veldig eksotiske når jeg vokste opp. Bare unntaksvis fikk vi ta de. Kjørte aldri LED-buss, det var ikke noe sånt. Det var de gule bussene. Og jeg skammer meg sånn over å være nesten fra Sandnes. Og så bare sånn 150 meter fra liksom grenser. Nå har det jo kommet en sånn bompassering der, det synes jeg er veldig betryggende. Setter man en sånn strek i sanden. Men jeg synes, altså, jeg kan tulle og tøse med det, men det var et sånt problem. Jeg drømte meg vekk derfra, var helt bestemt på å flytte vekk derfra. Så den Max Müncher-romanen som tar utgangspunkt i at hovedpersonen kommer fra akkurat de samme gatene som jeg vokste opp i, og at han egentlig aldri tilgir foreldrene sine for at de tok han vekk fra det stedet, det ble en måte, jeg vet ikke, det høres kanskje teit om, det ble en måte for meg å ta det tilbake på et eller annet vis. Og nå tenker jeg at nå bærer jeg den foreskremen en helt annen stolthet. Og har sett verdien i det å være fra forstaden, rett og slett. Og da står et eller annet sted inne i boka der at det som er med sånne forstader, som forstader, du kan finne dem overalt i Norge. De ser helt like ut, enten du drar til Alnabru eller hva som. Det ser clean likt. Du kan dra det nesten, altså dra til USA eller hvor som helst omtrent i verden. Disse forstedene ser helt like ut. Det er som på veien til flyplassen, steder, fly over land. De ser helt like ut, de gatene er helt identiske omtrent. Men det var mine gater, det var mitt sted. Og det å liksom kunne ta det og eie det på et eller annet vis, i all sin banalitet var enormt viktig. Så når folk spør meg hvor jeg kommer fra, så ser jeg at jeg får forhus. Og ingen vet hvor tøft det var å vokse opp der. Så jeg tror nesten det er en sånn... Ja, nei, jeg kan ikke si det. Ja. Mm. Yes. Det er bare å fyre løs her. Tusenvis av spørsmål det går an å hente på hatten. Der kommer det rett. Jeg har et litt rart spørsmål. Det kommer. Jeg synes personen i Max og Misha og Teateroffensiven var utrolig levende. Og en plass inni der så viser du til at du kan gå og så se en sånn over kunstverkene hennes. Mm. Så den måtte jeg jo sjekke opp. Mm. Så jeg har jo sett bilder av disse kunstverkene hennes. Mm. Kan du si litt om hvordan de er kommet til? Ja, absolutt. Først så må jeg kanskje forklare da, for de som ikke kjenner til dette. Altså, Misha fra romanen her er billedkunstner. Og når denne boka, ja, et av de bildene hennes for så vidt er bak her, det skulle man kanskje ikke tro, men det er da et maleri fra en serie der hun prøver å kode minner. Altså, kan man gjengi minner eller barndomsopplevelser i fargekoder som gjør at betrakteren vil kunne få akkurat de samme opplevelsen bare av å se på forskjellige fargesammensetninger. Hun er bildekunstner, og når den boka kom ut, så laget vi et sånn lite opplag på Gyldendal på 200 eksemplarer, som var en sånn boksutgave, der denne boka var oppi, og så var det noen plakater og forskjellige ting, og så var det også en bok på ca. 200 sider som ga seg ut for å være en sånn retrospektiv kunstkatalog som inneholdt 80-90 av maleriene hennes. Da. Og det som skjedde var at når jeg fant ut at hun skulle være kunstner, som sagt satt enormt langt inne, fordi at jeg har alltid prøvd å unngå at karakteren min skal være kunstnere, fordi det er ofte så kjedelikt.
og så pretensiøs. Det aller verste er jo å se en film eller lese en bok om en forfatter, for de gjør jo ingenting, de bare sitter der. Så det at liksom det både er en maler inni her og en slags musiker, og at han Max er teatermann, var en sånn... Det var ikke sånn det skulle være, men det ble noe sånn. Men når jeg fant ut at hun skulle være maler, så i starten så skulle hun bare male vaskmaskiner. Det var starten. Hun skulle male helt sånne hyperrealistiske oljemalerier av vaskmaskiner som du trodde var en vaskmaskin. Og av litt sånn forskjellige grunner så jeg kunne skrive om det, men jeg trengte å se hvordan ser dette ut da. Så jeg lagde et sånt, altså jeg satt ikke og malte det, men jeg gjorde det i Photoshop eller noe sånt. Jeg lagde et sånt bilde. Og så synes jeg det ble ganske ok det der. Så, ja, hvis hun skal ha en vaskemaskinutstilling, så trenger vi i hvert fall 3-4 sånn, forskjellige vaskemaskiner. Så jeg lagde 3-4 bilder. Og så merkte jeg at dette var egentlig ganske ok. Og hvis vi gjør dette, så har jeg unnskyldning for ikke å skrive så mye. For dette var i en periode der romanen var enormt, enormt tung å jobbe med. Så det ble det å kunne jobbe med de bildene hennes ble en slags unnskyldning hele tiden for å gå vekk fra dette her. I en parentes skal det bemerkes at jeg også gjør mye grafisk design, og jeg gjør stort som min egen omslag, så jeg har jobbet en del med dette i mange år, så jeg vet så noenlunde hva jeg holder på med. Men i et par måneder da, kanskje så ble det hele dags jobben min å sitte og lage de bildene hennes. Og så hadde jeg laget 10-15, og så fant jeg ut at hun har jo forskjellige perioder, nå skal hun ha den teknikken, og så ble det masse forskjellige stilarter og sånn som hun bevegde seg i. Og når jeg hadde lagt det, så fant jeg ut at vi må lage de teaterplakatene til han Max også. Og så var det jo han andre. Jo, det stemmer, det er jo kompisen til Max, han er jo skuespiller, trenger de filmplakatene han spiller i. Og så var det han onkel med de platene og sånn. En del, altså det er gjengitt i den katalogen, men en del av disse tingene er jo også forskjellige plakater og sånn, er jo også liksom, samlet på innercoveret her. Så jeg laget alle de tingene der, og så ble det bare liggende i noen mapper på maskinen, helt frem til boken var ferdig, jeg tror korrekturen var gjort og sånn, og da sa hun, redaktøren min, at du, alle de der du viste meg noen ting, hadde du lyst til å lage et eller annet? Og så spurte jeg, hva tenkte du? Nei, lag det du vil. Som vanligvis ville det vært en helt fantastisk oppgave å få, men jeg var helt gående etter å endelig være ferdig med den boken, og så hadde jeg, tror jeg, en uke igjen eller noe før jeg skulle i pappa og perm og sånt, så jeg hadde ikke tid til det til heller. Men jeg var nødt til å gjøre det siden jeg fikk sånn carte blanche til å lage akkurat det jeg ville. Så alt dette ble, og alle de bildene var laget, men altså det fra å ha 80-90 filer på en maskin til å lage en hel bok, alle som har vært involvert i den slags vet at der ble det mye, mye arbeid. Så det var noen ganske grusomme, fantastiske uker med å få sette sammen den boka. Og så var det i forbindelse med lanseringen, så hadde man en slags en jukseutstilling i Oslo med en del av de bildene hennes. Og der fikk jeg også, tror jeg, utløp for den delen av meg som skulle ønske at jeg hadde talent til egentlig å være billedkunstner i stedet. Fordi, jeg vet ikke om det er noe jeg deler med alle, men man har jo ofte veldig lyst til å være noe helt annet enn det man er. Og jeg har ofte tenkt at liksom, det måtte jo vært mye, mer behagelig å være billedkunstner, for eksempel. Og så jeg, på et eller annet vis så fikk jeg prøve det i noen måneder og fant ut at det var mye mer behagelig. Så det var bare det med det talentet der, at jeg kan lage digitale ting som ser greit ut, men det vil jo aldri ha liksom, tålt dagslys igjen og ordentlig utstilling. Men jeg likte det enormt godt, så det var sånn det kom til. Og det redde romanen, eller det redde ikke romanen, men det redde beskrivelsen av bildene, synes jeg, for plutselig hadde jeg et eller annet visuelt som jeg kunne konsultere. Og særlig siden det er så mange av bildene hennes som ble beskrevet, det å være konsekvent og liksom kunne huske hvordan var det de så ut, så hadde de filene rundt meg der. Det var enormt stor hjelp, og det gjorde at romanen vokste som rom også, og det var en del av prosjektet med den romanen når den først ble så lang, for den skulle egentlig ikke bli så lang. Men når den på en måte overtok i størrelsen, så var tanken at romanen også skulle bli noe fysisk. Og lenge hadde den arbeidstitelen Rått gode dager,
Jeg tror til og med hvis man googler det, så ligger det cover ute, men det står Rothko-dager på. Fordi på det tidspunktet så skulle var en stor del av romanen var masse referanser til, til maleren Mark Rothko inni der. Som jeg tok ut fordi det rett og slett ikke funket, og fordi det helt umulig å være fra Stavanger og ha en titel Rothko-dager og ikke bo i Stavanger. Det var det ingen som skjønte. Men på en grunn av det jeg nevner Rothko er fordi at Rothko, ikke sant, med de store, store fargeflatene, han var veldig opptatt av at du skulle stå veldig nær bildene, sånn 50-60 centimeter fra liksom 2-3 meter høye bilder, nettopp for å være helt omringet av, av bildene. Og det var litt av det ønsket med romanen også, at man skulle som leser være helt sånn omsluttet av den, og dermed litt sånn prisgitt der romanen vil, fordi at den har lang utstrekning i tid og geografi, og den tvinger deg inn i en del blindgater og sånn, der det på en måte, en del av kontrakten med romanen er at du må bli med inn der. Og det fungerer bedre hvis man har nesten fysisk lesning av det. Ja. Ja, jeg lurer litt på hvor du henter inspirasjon og motivasjon til å skrive fra. For jeg tror du må jo ha en veldig sterk indre driv sånn, til å kunne skrive en så lang roman. Ja, altså for å starte med drivet, da, det er jo denne... Det finnes jo en slags meddelelsesfeber i alle, tenker jeg, som enten skriver eller lager film eller musikk eller billedkunst eller så mangt. At man har dette behovet, ikke nødvendigvis for å bli sett. Altså, jo, litt det også, tror jeg, bli sett og hørt, men kanskje mest det å få sagt det på et eller annet vis. Fordi kanskje en del ting, har jeg tenkt da, er ting som jeg kan, altså vi kan sitte og snakke om det i timesvis og timesvis, men jeg får liksom ikke helt sagt det som jeg trenger å si. Og så er denne ene talen måten å kommunisere med verden på et eller annet vis, som er den delen av den andre litt sånn floskelen at det er noe galt med alle kunstnere. At det kanskje er et eller annet sant i det også, at det er den motivasjonen at hvis det går for lang tid uten at jeg får jobbe med et eller annet, så er ikke noe, så har ikke jeg det spesielt bra. Og så er ikke heller noe hyggelig å bo sammen med. Fordi det får ikke noe utløp dette her. Og da tenker jeg ikke på det sånn, den brennende kreativiteten som hele tiden gjør geniale ting, men bare det å lage et eller annet som ikke finnes. Så deler av motivasjonen er knyttet til det. At det må ha en eller annen kanal ut fra jeget. Deler av motivasjonen handler jo også veldig så mye om en tanke om at nå skal jeg endelig få til det som jeg ikke fikk til sist. For det er en sånn gjennomgående ting med alle mine bøker, at når boka er nesten ferdig, så tenker jeg, denne gang klarer jeg det. Nå blir denne boka akkurat sånn som den skulle bli. Nå får jeg endelig satt det skapet der på plass. Nå får jeg endelig liksom tatt livet av de demonene der, eller hva enn det. Nå får jeg endelig beskrevet dette her. Og så en dag eller to etter boka er liksom ferdig og satt i hylla, så skjønner man, jeg fikk det ikke til helt denne gangen heller. Og det er liksom det Sisyfos-opplegget som gjør at man hele tiden går videre, fordi den drivkraften etter å klare det er så stor, for det er innbilde med jo, og det er kanskje romantiske innbilde med at på et eller annet tidspunkt der fremme så ligger det en bok som når jeg klarer å skrive den, så er jeg ferdig. Og at det ville kjent enormt godt å våkne opp og tenke at nå trenger jeg ikke å gjøre det mer. Nå kan jeg gå og luke i hagen. Få meg i hagen først og så luke igjen. Det var det da. Men det også høres igjen litt liksom sånn touch my heart with your foot-aktig. Det er ikke ment sånn, men det er det. For det er ikke det at det er fælt å jobbe med dette, men
men det er aldri fri på et eller annet vis. Altså, for jeg, altså, det er ikke noe skille mellom mitt liv, apropos inspirasjon, og det som er inne i disse bøkene. Så jeg har arbeidstid eller et eller annet, jeg sitter og jobber, men det er der hele tiden. Og enten jeg står og lager mat, eller jeg holder på med ungene mine, eller et eller annet, så er det noe der. Og så plutselig så må jeg notere et eller annet, eller så må jeg liksom huske, altså, ja, det er ikke noen avknapp for det. Så det kunne vært godt. Og så skal jeg, et eller annet skal man jo leve av, noe må jeg jo gjøre. Det er ikke så mye penger i luking heller, og det vet jeg, for jeg har jobbet mye på kirkegård med å lukt og plante stemmorsblomster. Man kan neste gang dere går på Lager Gravlund, kan dere se hvor mye stemmorsplanter der er der, så kan dere tenke at de det er satt ned for hånd av en eller annen jøk. Men det som jeg tror da, som gjør at for eksempel veldig mange forfattere gir ut en bok, og så er det vel sånn at bare 50% av de som gir ut en bok kommer med bok nummer to, det har nok med altså, den delen av drivkraften eller motivasjonen som handler om å gjøre dette dag ut og dag inn, år etter år etter år. Det å gå og sette seg foran den maskinen og et helt hvitt ark, eller bare et hvitt ark på pulten for den saks skyld, å lage disse tingene, mens det er andre ting som er så mye mer, ikke nødvendigvis lett, men som er mer håndfast. Der tror jeg det trengs en eller annen type disiplin eller grunnleggende desperasjon som er så sterk at man frykter konsekvensene ved ikke gå og gjøre det. Fordi som sagt, det å gå til et bokprosjekt, enten det er i starten eller midt i det, som virkelig står på grensen til havarere, er omtrent like gøy som å stå opp etter å sove 2 timer, så ta på en sånn fuktig kjeledress som har låget våde innpakt hele sommeren, som har blitt sånn mugg, og så skal du gå under en sånn grønn presenning der det regner på, så er den litt for lav, og så skal du støpe lekeblokker mens du kaller på hendene. Omtrent så gøy kan det være. Ja, jeg snakket med helt vild. Jeg endte opp med noen lekeblokker da. Sånn kan det gå. Svarte jeg på det? Ja. Men oppfølging da, altså, er det noen konkrete ting som inspirerer deg? Eller kommer, altså, inspirasjonen, kommer den, er den bare der hele veien? Eller er det noen konkrete ting som gjør at du får ideer og inspirasjon? Nettopp. Nei da, den er det ikke hele tiden, og innimellom så kan man gå veldig leide etter det. Altså, man kan være ganske ensom mellom bokprosjekt. Og dette, jeg husker jeg leste av Terje Vesaas, i biografien om Terje Vesaas, så sa han sånn at etter hver eneste roman så var han sikker på at det, nå hadde han skrevet sin siste bok, sånn apropos. Og det har vært liksom betryggende å vite at man ikke er alene om den følelsen at nå er det ikke mer å si. Og det er jo, altså, ofte er det noe bra i det, for man prøver jo gjerne å ta inn alt det man har i et prosjekt. Men så kommer den tomhetsfølelsen etterpå. Mens alle liksom skal feire at bok går ute og alle de tingene der, så sitter man der i de facto arbeidsledig uten noe liksom å ta seg til. Men det er også det, og det også kan sikkert dra en del forfatter vekk fra forfattergjerningen, så gjør man noe som er enklere, for den fasen der er vanskelig. Men erfaringen der er jo at det nytter ikke å jakte det for hardt. For hvis du liksom begynner å bli desperat til å finne en eller annen idé, i hvert fall for min del, så blir det bare dumt. Jeg må gjøre andre ting. Og det er alltid masse ting man kan gjøre. Altså helt sånn banale forefallende greier. Mye dusjing. Det har vist seg dette her, at det er heller forfatter snakker sammen. Vi er ikke alene om å sette kroppshygien høyt, fordi at det har en viss funksjon. Mange bader seg frem til gode bøker. Og det er et eller annet med det. Jeg har også sånn en pusse tennene. Jeg tror det er med en gang du gjør en del ting som er helt automatisert, eller du slutter å tenke på sånn pliktene du har, eller de dagligdags tingene, at du åpner deg da,
Og at det er nødvendig mer enn å prøve liksom å se masse filmer eller lese masse bøker eller snakke med masse folk og dra steder sånn, for å finne den ideen og inspirasjonen, men mer å åpne seg for inntrykk. Og da kan det være sånne, jeg ser om jeg kommer på noen eksempler, da, altså, da kan de mest briljante ideene komme til deg mens du sitter på trikken eller hva enn det er, i mye, mye større grad enn når man sitter og prøver å finne ut av de tingene der. Jeg tror, altså, veldig mange av bøkene mine har masse sånn desperate notater på telefoner eller bak andre bøker, eller sånne ting som jeg helt åpenbart har skrevet rett før jeg sovner, for eksempel, eller på vei et eller annet sted, eller mens man sitter og venter på noe, så bare, ja, kom det der. Nå har du jo tatt med fersken, og plutselig så tok du opp på film. Du har jo snakket om alt andre du kan med filmskuespiller. Ja. Det var det første gang vi så vel. Ja. Fortell litt om både hvordan det ble sånn at du havnet som forfatter på film, og hvordan fersken og, fersken og alt dette henger ihop. Ok. Hvor skal vi starte da? Og så må du lese litt fra fersken etterpå. Ja, det skal jeg gjøre. Ok, meg og Arild, nå må jeg peke på deg. Arild Østlommelsen kjenner jo hverandre godt og er gode venner. Og så var Arild, og nå forteller jeg min versjon. Jeg er litt enig om detaljene. Her er den ekte historien. Ok. Arild var i Oslo, og vi holdt på og gikk oss en tur der. Og så hadde Arild skrevet en kjempefin tekst i et magasintidsskrift som heter Fanfare. Så sa jeg til Arild som du burde skrive. Og så av et omveier så sa Arild at jeg har faktisk en idé om denne, som jeg har hatt kjempelenge. Og så presenterte han da ideen om krimhelten Fersken, som er en privat etterforsker som gitt navnet tar folk på fersken. Og som har en nemesis som heter Snurten, som man vel aldri ser. Og da fersken blant annet kjører rundt i en sånn gammel Opel, er det vel? Med Haugesunds skilter, ja. Okay. Uden noen sånn forfalskning, altså jeg ble så grep av denne fersken-ideen, at jeg tror samme dagen så laget jeg et sånn bokcover, der det sto Arild Osten og min sånn fersken, og så sendte jeg litt Arild som en morsom ting. Og så surret det vel og gikk litt, og så skrev vi på en måte et par sånne, altså for greiene med ferskenromanene at de skal være enormt korte da. Man tar vekk liksom alt det overflødige. Arild kalte det for en slags litterær buljong, var det vel. Og så skrev vi et par av de som sendte frem og tilbake, og så var det i forbindelse med sånn jubileum på sementen der vi var, så sa jeg til Arild at du burde lage liksom disse filmene et eller annet. Og da sa vel du at for da holdt Arild på med Now It's Dark, og så sa du nei, jeg skal ikke det, men nå på en måte feilsitter jeg, det er vanskelig når Vesteren sitter da. I hvert fall essensen er det at Arild hadde på en måte funnet ut at fersken, eller han som skrev fersken da, egentlig var en del av Now It's Dark-prosjektet. Og så da at jeg måtte, fikk lov til å spille han som skrev ferskenbøkene. Henger med meg så langt, for det blir verre. Ok. Ok, dette har hendt. På dette tidspunktet så holder Arild på med film, og jeg holder egentlig på med ferskenboka uten å vite om det. For jeg har gjort ferdig den store Max Bischer-boka, og har egentlig begynt på et annet prosjekt, men det, ja, det vil seg ikke helt. Som en indikasjon på det for tidlig, det jeg har gjennomført, jeg har pushet det for mye. Så som en slags forstudium til at jeg da skal spille den filmen, som jeg både gleder meg til og gruer meg enormt mye mer enn jeg forteller Arild, fordi at det er ikke der jeg har min forse,
så prøver jeg liksom å ja, skrive litt fersken ting, og så foreslår jeg far at man trenger kanskje en sånn bokcover da, til disse bøkene og bla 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 bla. Dette baller på seg, er det jeg prøver å si. Og så gjør jeg den, kommer til Stavanger, og så spiller med den scenen og sånt, og så på dette tidspunktet så er jeg som en slags parasitt på hele fersken-greia. Jeg har sluttet å liksom mase på at Arel skal skrive fersken-ting. Jeg har bare liksom begynt å ferske det til litt selv. Og så får jeg vel den ideen om at, at man burde lage en sånn ferskenbok som en del av liksom lanseringen av filmen og sånt. Og så på et eller annet tidspunkt så finner vi vel ut at det både blir litt dyrt og uhensiktsmessig. Og så spør jeg til slutt, kan jeg ta det? Omtrent. Og heldigvis er Arel opptatt med film, så det går greit. Og så samtidig så har jo også dette skjedd, at en ting er disse liksom ferskenromanene, som jeg da bruker mye av tiden min på å sitte i. Jeg holder på å se at vi ikke har hage. Jeg lyger med å ha en hage. Det er en felles hage. Dugnad der i dag. Jeg sitter der og skriver en del av disse ferskenbøkene rett på telefonen, for de skal være korte og konsise, og det skal være sånn one take. Men det som har skjedd fra Arel fortalt meg om fersken-ideen, er at jeg har funnet at det må være noe mer enn dette. Fordi at eller, det bare vokser av seg selv, så jeg finner at det skal ikke bare være disse veldig, veldig korte og ekstremt banale krimromanene, men de skal også ha et stort sluttnoteapparat. Så det er denne finne frem til denne karakteren Bruno Eigner, som er en 84 år gammel tysker som sitter i Dresden og er profesjonell annotatør av bøker. Så han har liksom brukt hele livet sitt på å skrive sluttnoter og fotnoter til veldig mange kjente forfattere, alle på B. Så han innbilder seg at det finnes masse andre folk i Tyskland og andre land som annotatører, da, som har andre, at alle har hver som bokstaver, at de aldri snakker sammen og sånn. Så det som blir det litterære prosjektet, mer enn å ta det som egentlig en ganske genial idé om veldig, veldig hardkokt og liksom banal krim. Det som gjør det litterært interessant, synes jeg, er for min del er å prøve å skrive på en måte så banalt eller klønete som jeg klarer, og så ta dette sluttnoteapparatet og prøve å forsvare det alt jeg kan. Så ferskenboka samlede verker består av 15 romaner, og ja, omtrent halve boka er da de sluttnotene. Der det finnes enda mer kronglete referanser til Now It's Dark-filmen, og så videre. Er det noen i det hele tatt som fortsatt henger med? Ja. La meg heller bare lese en hel roman, så får vi en følelse av dette her. Ok. Fersken får snusen i det. Regntunge gater. En av byens løse fugler hastet forbi som et løv i vinden. I den gamle Opelen med Haugesund-skilter satt privatdetektiv Fersken. Han tok seg en slurk av en lommelerke som bar påskriften «Til min kjære mann». Et kort sekund så han for seg sin ekskone før spriten skylte det smertefulle minnet ned i glemselens kloaker. Han skrudde på bilstereoen. Ut av høytaleren strømmet tonen fra Glenn Golds innspilling av Goldberg-variasjonene. Den sene innspillingen, den han gjorde tidlig på 80-tallet. Fersken lukket øynene og lot det eminente pianospillet leke med ørene sine. Kapittel 2. Plutselig hørte han en lyd. Han kunne ikke se noe. Han åpnet øynene. Det hjalp. Noen prøvde å bryte opp en dør litt lenger bort i gaten. Fersken spratt ut av bilen. En kort jakt oppstod. Så var den over. Før tyven fikk tid til å protestere, hadde fersken lagt ham i bakken. «Nå har jeg deg!» visket fersken. Tjuven visste at løpet var kjørt. Kapittel 3. Det hadde klarnet opp. Byen var nok en gang trygg. Fersken tente en røyk og satte seg inn i bilen igjen. Etter at han ble skilt, var det den eneste gleden han hadde, å kunne røyke i sin egen bil uten at kjæringa klaget. Han skrudde opp bilstjeren på full styrke. Det gikk i en slags rumba-melodi. Sånn var det noen ganger. Og det er da den.
så la meg lese kanskje et par av fotnoten til denne da. Og den første fotnoten kommer etter den andre setningen, og den lyder sånn som dette her. Min aller første tanke da Frode Brandeggen en formiddag i 2013 dukket, og dette altså denne Bruno Eigner, tyskeren som snakker. Det må jeg også si, bare for å avbryte meg selv. Hvis noen reagerer på at annotatøren her har en veldig personlig tone og begynner å blande seg inn i det, så er det fordi han er 84 år gammel. Han har funnet ut at nå orker han ikke mer. Så dette er den siste boken han skal annotere. Han mener at Brandeggen er et stort, stort geni, og derfor skal han nå benytte seg sjansen til å bli mer løsluppen. Så han forteller også sin egen historie inni her, annotatøren, om hvordan han var landstryker i USA og onanerte til tatt av vinden og blande masse forskjellige rare ting. Det er ikke viktig. Min aller første tanke, da Frode Brandeggen en formiddag i 2013 dukket uanmeldt opp på mitt kontor i Dresden med det som viste seg å være manuskripten til Ferskenbøkene, var i sin prosaiske korthet denne. Dette er ikke spesielt bra. Min påfølgende tanke, vil jeg tro, var en forrottnelse av den første, og lød vel omtrent slik. Dette er virkelig, virkelig ikke bra. Pliktskyldigst, fordi pliktskyldigheten noen gang er min grunninnstilling, bladde jeg meg gjennom bunken mens han sto utålmodig ved vinduet og ventet, samtidig som jeg lurte på hvorfor han hadde valgt å komme hele denne veien for å treffe akkurat meg, og hvordan han hadde vært i stand til å finne meg. Han forklarte at han hadde utgitt en roman tidligere, og siden jobbet som søppelkjører og bibliotekvakt, mens han strevde med å finne tilbake til skrivingen og det han kalte en ny form. Jeg ba ham om sider å gå en tur og komme tilbake mot slutten av dagen. Deretter begynte jeg å lese. Som sagt, av pliktskyldighet mer enn noe annet. Jeg er ingen redaktør, det har aldri vært min oppgave å bestemme hva som skal verdiges i utgivelse, eller ikke. Mitt mandat har bestandig vært redusert til å forklare og belyse det som allerede er bestemt utgitt. Det vedtatt viktige, det kanoniserte, det betydningsfulle. Aldri har noen spurt meg, hva mener du om dette? Min pliktskyldighet ble derfor utfordret av min ydmykhet overfor denne forfatteren, som fortalte at han kjente til mitt arbeid som annotatør av en lang rekke klassiske utgivelser her i Tyskland, og satte pris på det han kalte min evne til å lese klart. Så det var det jeg gjorde, i timevis mens han gikk omkring i Dresden. Jeg leste, og med tiden ble jeg forvandlet. Siden har det blitt natt, og alt har fått betydning. Mer enn noe trådde Brandeggens raseri frem for meg, mens formiddagen ble et lettermiddag. Hans litterære oppstandasiet, som har endt opp med å tiltale meg så sterkt, og gjort at jeg stadigvæk har vendt tilbake til disse tekstene. Den kompromissløse tonen som viser seg gjennom det første øynekast, krimreduktive språket og det tegneserieaktige narrativet. Det har også, når jeg nå, angivelig fordi Brandeggen spesifikt ba meg om det i papirene han etterlot seg, har sagt meg villig til å skrive sluttnoten til denne første utgivelsen av krimbøkene hans, gjort meg i stand til å se viktigheten av å ta Brandeggens prosjekt på det aller største alvor, om det så skulle gjøre meg til hans Sancho Panza. Og det har vært frigjørende, enormt frigjørende, for å arbeide med denne boken, nå som jeg endelig våger ta skrittet ut fra mitt tilbakeholdende ståsted. Bla, bla, bla. Og så leser jeg litt av det neste år, for det er viktig. Skal vi se. Jo, fordi jeg nevnte jo at han har skrevet en bok før. Frode Brandeggen debuterte ikke som forfatter med Ferskenbøker. Han debuterte med en veldig avantgarde-roman på 2200 og et eller annet sider, som heter Konglomeratisk pust, som er fullstendig uten tegnsetting og kapittel og punkt og det alle greier. Så hvis man heller vil lese den, så bare snur man omslaget, så tror alle at man leser noen veldig, veldig dypsindige greier. Og jeg kan lese baksideteksten til denne romanen også, som var hans debut på Gyldendal i 1992, Konglomeratisk pust. Den solgte i 4 eksemplarer, ble ikke anmeldt noe sted, og redaktøren hans, som akkurat hadde begynt på Gyldendal, sluttet etter denne romanen, og har aldri senere orket å snakke om den. Dette er baksideteksten. Imper Akselbak Bladqvist leter gjennom huset sitt etter noen har mistet. Men er det egentlig hans hus? Og har han egentlig mistet noe? I så fall hva? Seg selv? Eller alle andre?
Oppløst, oppblåst og oppslukt av eksistensiell angst angriper han bestanddelen i sitt eget liv. Er det egentlig hans liv? Gjennom en intens, nådløs og ofte hjertekjærende intrikat utforskning av selvets potensielle Heidegger-plagiatsnivå, representert av avstanden mellom to tråder i et nesten oppløst sengeteppe hans bestemor. Hvis det da er hans bestemor, hvordan kan man uansett vite at hun var den beste? Etterlot ham. Gjennom mer enn 2000 sider, kjemisk fri fra det innpå Aksel Blagqvist kaller deformative vederstyggeligheter som tegnsetting, avsnitt, kapitler og andre lesemessige hjelpemidler, trenger forfatteren lenger og lenger inn i teppet, i trådene, i suget etter sine grunnfibre, og til slutt sin egen tekst. Hvis det da er en tekst, og er det egentlig en roman? I så fall, hvordan kan han vite at romanen er hans? Og sist, men ikke minst fra disse fotnotene, Frode Brandeggen viser det seg hadde en grusom oppvekst, som mange forfattere har. Bruno Eigner har samlet eller katalogisert veldig mye av de informasjonsspråkene som finnes om faren til Frode Brandeggen. Og de ble gjengitt her. Jeg skal bare lese noen litt vilkårlige av de da. Om kvelden etter sitt første og eneste bursdagsselskap tok Frode Brandeggens far fra ham 20% av gavene for å lære guttungen at livet er urettferdig og dessuten noe vagt om konjunkturer. Frode Brandeggen ønsket seg et søsken, helst en søster. I stedet fikk han bildet gråtende pike for å ha noe å se på og ha dårlig samvittighet for. Brandeggens far var 1,82 på sokkelesten til daglig og 1,90 blank når han var beruset. Han var ofte 1,90. Brandeggens far avslo en gang de innstendige bønnene fra brandvesenet om at han skulle flytte bilen sin slik at de kunne redde nabohuset som sto i full fyr, fordi de ikke hadde spurt på en hyggelig måte. Brandeggens far fortalte sin sønn at han var glad i ham en eneste gang. Det kan ha vært i august 1974. I alle fall hadde det noe med Nixons avgang å gjøre. Brandeggens far hevdet at han visste hvem som drepte JFK og hvem som drepte Olof Palme, og sa at det dreide seg om samme folk, men nektet å si mer om det, fordi konsekvensene ville bli kataklysmiske om folk kjente sannheten. Brandeggens far banket angivelig opp både Børre Knudsen og Ludvig Nesser i 1981, i det han selv omtalte som slaget i Bergelandsgata. Når Brandeggens far slo moren, passet han alltid på å be henne ta av seg smykken først, slik at han ikke risikerte å rive seg opp på dem. Brandeggens far så på piloter som luftens bussjåfører og var ikke et øyeblikk i tvil om at han skulle ha klart å lande en Boeing 747 hvis han bare hadde fått slippe til. Brandeggens far hadde i mange år følgende i klesskapet sitt. En Mauser modell B-rifle, en Krag Jørgensen, en Winchester hagle, en russisk maker og pistol, en Luger, et AG-3 og horder av ammunisjon. Dette var noe alle visste, og som han stadig minnet dem på. Frode Brandeggens mor ble med tiden så forsiktig at hun vasket alt på ullprogrammet. Brandeggens far sa en gang om Josef Goebbels. Han hadde i alle fall snakketøy i orden. Frode Brandeggens far vurderte en gang å melde seg inn i Jehovas vitner av den enkle grunn at han fant noe sympatisk ved folk som faktisk så frem til jordens undergang. Frode Brandeggens far beskrev en gang hjertet sitt som en søppelfylling, hvor familien hans flakset rundt som åtselsfugler på jakt etter rester av næring. Brandeggens far viste seg. Nei, Brandeggens far hatet, viste det seg, i årenes løp, følgende. Vadmel, pinnsvin, ørevarmere, dusjforheng, såpebobler, makramé, det periodiske system, fuskepels, visitter, tanntråd, alle slags tresorter med unntak av gran, særlig mahogni og hikker og gjør om rasende, emaljerte gryter og bestikk, badener, tøymykner, fotskamler, elefanter, en lang rekke utrydningstrudde dyrarter, vårjevndøgn, historien om pi, fuktige kjøkkenkluter, asbest, kirkeklokker, barn, tannkrem, telefonnummer, morgenkopper spesielt og kåper generelt, tannpirker, fyrstikker, tøfler, sykler, offentlige private fontener, dører, lynlåsposer, hår, eventyr, amerikakofferter, registr, snø, fotografiapparat, kåperstikk, selskudder, fargen blå, strømprisen, speideren,
4H, all friidrett, ledninger, støpsler, krem, trillekoffert, valuta, ishockey, alle typer gulv, kontaktlinser, ryggsekker, havnevesen, plaster, løk, kontorlandskap, tennisballer, dongeri, nyttårsraketter, skruer, løsvekt, stillas, turen, pappesker, tapet, vaskemaskiner, fylling, kjorteknapper, stiger, navler, pina colada, bryllupsreiser, åpen ild, trafikkorker, korker i sin familie, håndvesker, dialyse, forstørrelsesglass, kjellerepost med magneter, monster, flipflops, allsang, hav, døden, kjærligheten, ervervet, immunsviktsyndrom, japetiden, solbriller, fremtidsutsikter, baronett, skulpturer, flaskeskip, skjermbrett, skulderlokk, frysetatt kaffe, avføring, fjær, diskos, diskos, kopimaskiner, rettslige høringer av wrestling, været, alle slags bagger, kjøreskoler, politiet, sankthansbål, vernesko, kanariefugl og månen, oppbremsinger, tresko, regjeringen, mammon, hinderløper, rusjebane, husker, trampoliner og sandkasser, så godt som alle mennesker og lekestativ, påsken, forstaden, postkasser, brikkabrakk, sjakk, bilbelter, motorblader, ingefær, plastposer, boblehatter, mintdrops, vinteren, sommeren, høsten, våren, mandager, telys, brøk, downlights, kanappvinduer, sigaretter, sengeveting, lover, bukselommer, Napoleon, flybilletter, Mount Everest, hallodammer, fisk uten gjeller, aviser i berlinerformat, glitter, vannspredere, jordslag, gressklipper, foreldre, konsentrasjonslære, klorfyll, trehytter, badheter, panikkanfall, sixpenser, badstuer, naturen, osteklokker, kolnålsraderinger og tresnitt, hundefløyter, flupapir, negleklipper, transportetapper, snarveier, omveier, fun times, musli, urinveisinfeksjon, pannekake, kurong, datamaskiner, løvetann, symboler, trapper, freiner, kunst, åpningstider, proteser, tupperware, alt marint liv, knivkjefter, potpuri, westernfilmer, applaus, besøksforbud, konvolutter, slangeskinn, oscillatorer, fotnoter, mose, dørterskler, hagegjerder, parasoller, hippier, rødkors, tilfeldigheter, fotballnøkler, fotballløkker, bestefarsklokker, alle tidsur, alarmklokker, kjemisett, joggesko, åpningstilbud, uadressert reklame, skiftenøkler, klestativ, alt løsøre, men ingenting av det hatet han i nærheten av så mye som han hatet julen. Ja, det en stund til jul, men vi begynner nærmere slutten her. Men hvis dere brenner inne med noen spørsmål, noe som dere bare må få spurt om, så er dette siste sjans, altså. Der. Ja, der. Vi tar, alle skal få spurt til vi er ferdig spurt, altså. Det var ikke det. Hei, jeg bare lurte på, sånn, siden vi snakket om inspirasjon tidligere, jeg bare lurte på hva inspirasjonen din var, fra når du var yngre til at du ville begynne å skrive bøker, hadde skole noe sammenheng med at du ønsket det, eller er det enkelte personer? Ja. Det et kjempegodt spørsmål, og det også det helt sentrale spørsmålet, som man gjerne bruker hele livet på, egentlig prøver å finne det rette svaret på, fordi der er så mange ting. Altså, hvor gikk det galt på et eller annet vis? Sånn rent konkret, jeg begynte å skrive ganske tidlig når jeg var sånn ordentlig skriving, 14-15 kanskje. Jeg hadde gjort noen spedforsøk før, altså, dette føler jeg har sagt liksom, veldig mange ganger, men altså, som 11-åring så prøvde jeg å skrive min første roman om Vietnamkrigen, som ble en 18-siders håndskrevet sak som ikke er spesielt bra. Men jeg tror allerede den gang at jeg hadde dette veldig ønske, og så jeg kom ikke fra et sånn kjempelesende hjem, men mor mi leste mye, husker jeg, synt det var noe så veldig rart og magisk når hun satt der med de store bøkene og liksom forsvant helt inn i det. Og så altså, Jan Erik Vold er helt sentral her. Jeg klarer ikke liksom huske hvor jeg hørte om han første gang. Men i hvert fall, kanskje når jeg er sånn 12-13, så fordi jeg likte å lese bøker, leste masse sånn skrekk og krim og sånn den gang, så var det en tante av meg som ga meg Jan Erik Volds diktsamling Mor Godhjertes glade versjon. Ja. Som egentlig bare forandret absolutt alt. Plutselig så ble lyrikk for eksempel et eller annet som det gikk an å lese, som det gikk an å gå inn i. Og så var det det jeg gjorde, jeg begynte å skrive dikt, og jeg var helt overbevist frem til jeg var nesten 20 om at jeg skulle bli lyriker. Jeg skulle lide meg gjennom livet som en sånn fattig, loslitt poet. Og fra det tidspunktet, altså, kombinasjonen av det og en del musikk, altså for eksempel min far overlod meg, han mener at jeg stjal, han overlod meg Doors-platene mine når jeg igjen var sånn 11-12.
Så jeg fikk inn den kinnbokspoesien der også. Så fra sånn 14-15 så ble det liksom skrive lyrikk, det ble enormt viktig. Og så ble det også et slags fristed, fordi at jeg hatet å spille fotball. Jeg var så dårlig i det. Jeg hadde ikke noe lyst til å bli med i speideren eller liksom korps. Så de fritidsaktivitetene som de andre holdt på med, de var ikke noe interessert i, men jeg hadde dette. Og så var jeg, ser jeg ettertid, enormt heldig som fikk aksept for det blant liksom vennene mine og på skolen. Det var ingen som gjorde nær av det. Det ble bare en ok ting. Og kanskje fikk jeg litt sånn god tilbakemelding på det også. Og så begynte jeg vel sånn 15-16 og laget mitt eget sånn hjemmeforlag som heter Kranglefant forlag, som fra jeg var mellom 15 og 18 så ga jeg ut 70 pluss diktsamlinger. På skrivmaskinen jeg hadde, fikk lånt en gammel skrivmaskin som ble renset sist i 1968 eller et eller annet, som jeg satt og hakte disse diktsamlingene på da, fra 1 til 10 eksemplarer. Ingen kopimaskin, men så hadde jeg skrev de, og ga de vekk eller solgt de eller et eller annet, med fancy omslag. Og derfor så liksom, da var det så mye renner for at jeg tror som 16-åring så var jeg bestemt at det var dette jeg ville bli. Jeg ville bli en som ga ut bøker. Så det er liksom den delen av svaret som jeg kan svare ganske godt på, men det er sånn helt akkurat hvor det startet. Var det den Jan Erik Vold-greien? Var det mor min som leste bøker? Var det å høre henne lese Mio min Mio? Var det et eller annet? Var det den sangen eller den musikken? Vanskelig kombinasjon av alle mulige sånne ting, tror jeg. Men det som i hvert fall skjedde med de diktsamlingene som jeg tror var enormt viktig, det å sitte hjemme og lage de, som jeg fortsatt har beholdt, er at innimellom så føles det som jeg lager disse bøkene fordi jeg vil ha akkurat det øyeblikket når jeg får den aller første gang. Det er liksom sånn, når det endelig er ferdigt, den troen at nå kan man slappe av. Og så tror jeg, ja, og så kjenner, og det, hvis noen skulle være interessert i dag, hvis det finnes noen som helst råd, så tror jeg det som er slumpet, det skjønte ganske tidlig, at det eneste gode rådet hvis man vil bli god til å skrive, er bare å skrive mye. Altså sånn, at man må gjøre det i mange år. Og det gikk jo nesten, altså, jeg hadde jo skrevet omtrent hver eneste dag i 7-8 år før jeg ga den første boken, og det tror jeg var helt rett. Det slo meg jo at det kunne vært interessant å lese denne fiktive Stavanger-forfatteren sin debutbok. Du har ikke tenkt å skrive den? Nei. Gud hjelper meg. Nei. Uff. Ja, det ville vært det verste. Men altså, hvis man leser Førskenboka, så får man blir også mer kjent med denne romanen, fordi han Eigner, der han prøver også å lese den for å forstå Brandeggen bedre. Så boken ble beskrevet mer i detalj. Han klarer heller ikke å komme gjennom den. Jeg tror han stopper på en sånn rundt side 1700 eller et eller annet. Men det som han snakker om er at inni der, altså for det boken er, den er så tett av bare pretensiositet og avantgardisk fiksfakseri, at den er nesten helt ugjennomtrengelig, kjedelig og umulig og intrikat, fordi den er nesten som en sånn molekyl mot frysepunkt, at absolutt all bevegelse stanses, fordi at alt skal beskrives. Uten samling for øvrig, uten til forkleinelse for Ole Robert Sunde, som er en kjempe fantastisk forfatter, og fyr og alle de tingene, men han har jo også denne muligheten til å liksom skrive en hel bok som handler om en fyr som holder på å gå over dørterskelen hjemme. Kommer han ikke gå over, for det er så mye å beskrive. Men det som kommer frem, om konglomeratisk pust, er at inni dette tekstmassivet så finnes det en slags lysning i skogen, en sånn glenne der det plutselig blir 300-400 sider som skriver Eigner minne om en slags blanding av liksom Lars Saabye, Beatles og Tore Renberg og jeg husker ikke, han nevner et par andre forfatter også, at plutselig så blir det en sånn liten oppvekstroman inni der som helt åpenbart er Brandeggens selvbiografi.
om oppveksten, bare da skrudd litt til. Hvor er det da? Det er på stokka her et eller annet sted. Og så skrur boka seg til det og blir dobbelt så uleselig som den var, som en slags straff, som han påfører seg selv og leser han for at han i disse hundrevis av sidene faller for fristelsen til å skrive noe som folk orket å lese. Så i dette så ligger jo også, altså, i ferskenboka, en ting er at det var en gøy ting å gjøre, fordi det var på en måte mulighet for meg å samarbeide med Arel, selv om han var opptatt på helt annet hold, og de greiene der. Men altså, denne boka er jo ikke noe som helst kritikk av krimlitteraturen. Jeg, altså, jeg er ikke noen stor leser av krimlitteratur, men jeg har ikke noe utsetter på det, altså. Ja, så det handler ikke om det hele tatt. Krimmen, for min del i denne boka, er jo knyttet til at Brandeggen prøver å finne noe som er salgbart, og krim er en veldig altså, kommersielt attraktiv form for litteratur. Hva var det egentlig jeg skulle si? Gikk mye villig mitt eget resonemang. Så nå kan jeg velge om jeg bare skal fortsette å snakke, og jeg håper jeg kommer på det, eller ta skammen ved å si at jeg glemte hva jeg skulle si, som bringer oss tilbake til den følelsen man hadde når man gikk på skolen. Jeg tror jeg må velge skammen. Men det var ganske glupt det jeg skulle si, ser du. Nei, det kommer ikke. Ja. Ja, det skal det være det siste han får si, at han ikke... Nei, Birk, Kasper. Du nevnte vel så vidt... Egentlig to spørsmål. En ting er selvfølgelig ja, mer om Motorpsycho. Mm. Verdens beste band, antageligvis. Ligger det, altså, denne 150 eller 120 siders raptusen hadde, det var den boken, som jeg forstod det. Det gir jo mening for så vidt, men jeg opplever nesten litt det samme med Vietnamkrigen, som går jo igjen i så å si alt du har skrevet vel. Ja. Det dukker jo opp i mer eller større eller mindre grad. Det gjør det. Er det det samme overskuddet når du får lov å øse av, altså det er jo en, tydeligvis en nerd der som har tilegnet seg enormt med kunnskap om Vietnamkrigen. Det samme med motorpsykosen, når du finner da endelig det sporet der, ah, yes, her kan jeg gikas, så blir det enten sånne tjukke romaner, eller så blir det 120 sider av motorpsyko i et jafs. Nei, egentlig ikke. La meg prøve å forklare, men først må jeg bare si noe på det andre poenget jeg skulle si, før jeg glemmer det igjen. Jeg tror det handler om var at hvis ferskenboka handler om noe, så er det også et harselas med meg selv på et eller annet vis. Altså, det er en viss sammenheng mellom 2000-tallets romanen hans og den bajasen der på den ene siden. Og samtidig så er det også, tenker jeg, en ganske alvorlig bok, fordi Brandeggens dilemma ligner mitt eget og mange forfatteres dilemma. Skal man prøve å skrive noe som man virkelig, virkelig brenner for, eller skal man prøve å skrive noe som man kan overleve på økonomisk? Det er sånn konstant. Og sånn som alle har det, ikke sant? Når man... Les om de som selger en milliard bøker, så tenker man at det er utrolig drit, det kan ikke være noe bra. Hvis man plutselig kommer i den situasjonen selv, at man selger en milliard bøker, så er man unntaket for den regelen. Så det er masse sånne vanskelige ting. Så til spørsmålet. Nei, altså... Det med de 120 sidene var nok knyttet til enormt mange ting, men ellers er min opplevelse at de tingene jeg virkelig brenner for, som jeg synes jeg kan mye om, for eksempel Vietnamkrigen, at de ofte er mye, mye vanskelig å skrive. Nettopp fordi det er så mye som jeg egentlig vil ha med, så vet jeg at det meste parten av dette er ikke interessant for noen andre enn meg. Eller at det fort blir bare sånn dosering over det. Når jeg begynte å skrive Max Mischer, så hadde jeg egentlig en tanke om at hvis det skulle være noen Vietnam-greier inni dette her, så skulle det være en helt annen type. Nå skulle jeg endelig skrive det som jeg kanskje liksom nå skal jeg endelig gjøre et sånt forsøk på å prøve å beskrive Vietnamkrigen liksom i midten av det, ikke sant? Jungelen, alle de der tingene der. Fordi det hadde jeg ikke helt fått til før, synes jeg. Og så hadde jeg vel den erkjennelsen av at det er gjort til døde, og at det ikke var der det egentlig lå noe i spenning, i hvert fall knyttet til denne romanen, og at det handler mye mer om hva jeg som person i en helt privat kan synes er fascinerende et eller annet, nettopp fordi at jeg har hatt denne fascinasjonen for den konflikten, altså både det politiske og det kulturelle, og hvordan det påvirker politikken og kulturen
i Vesten i 40-50 år. Det er en helt annen diskusjon. Men det som jeg fant frem til var at for denne romanen så er det mye, mye mer interessant at personen kommer når krigen nesten er helt slutt, at han kommer for sent til den. Og dermed, som en utfordring for meg selv, måtte jeg også skrive om den delen av krigen som blir via veldig, veldig lite oppmerksomhet i historiebøkene i det hele tatt, for det er ikke den spennende actionfylte sexy delen av Vietnamkrigen, hvis man kan se noe så tøyt. Det er den kjedelige, traurige delen der konsekvensene kommer inn i kjent, der all tilbaketrekningen foregår og sånn. Og der er det en eller annen forbindelse til det som romanen handler om, som er den hjemmeløsheten, og hvordan både Sør-Vietnam ble stående igjen som hjemløse, altså bokstavlig talt uten land, men uten støtte fra USA, fordi de trakk ut folkene sine, men også hvordan de amerikanske soldatene ble, altså både i Vietnam og de som kom tilbake til USA, ble helt forlatt og ikke lenger var hjemme i USA. Tilsvarende var det med Motorcycle, fordi den opprinnelige planen der var å skrive en sånn kjempe, gigant bok om hele Motorcycle, liksom om hele karrieren deres. Og fordi at jeg hadde blitt kjent med dem mens jeg bodde i Trondheim, så snakket vi mye om det frem og tilbake, og jeg tilbrakte mye tid hjemme hos dem med en opptaker, og bare snakket om alle platene, gikk igjennom liksom sånn alle platene, og bare snakket oss igjennom det. For de som kjenner bandet, ville det kanskje være gøy å vite at særlig de samtalene med Hans Nahr, som spiller gitar, var veldig, veldig besynderlig, for han insisterte på å ligge på sofaen hele veien mens vi snakket. Og uten at vi skrudde på lys etter hvert som det ble mørkt, så de samtalene med han endte alltid med at liksom, vi satt der hadde det hyggelig, og så bare forsvant han. Så vi satt i helt sånn stummende mørke og snakket. Så tror jeg det prosjektet, litt sånn med Vietnamkrig, det ble for stort. Det var ingen inngang i det hele tatt. Og så kjente jeg at jeg er jo ikke en biografiforfatter, jeg er egentlig ikke en sakproseforfatter. Dette er ikke et arbeid jeg kan gjøre godt nok uten at jeg investerer 10 år på det eller et eller annet. Det ville koste for mye knyttet til andre prosjekter jeg hadde. For jeg var jo allerede i gang med Max Mischa-boken når denne Blizzard-boken kom. Og så skjedde det som ofte skjer, at det kom en telefon som er fristende. I dette tilfellet så var det Christoph Falk som spurte om jeg ville skrive en bok om Blizzard-albumet. Som tilfeldigvis var det albumet som var min inngang til Motorcycle. Og som jeg derfor ikke bare har et veldig, veldig sterkt forhold til, men det er jo også liksom soundtracket til mitt 16-17-årige jeg. Og så strides meg og Christer litt her om historien videre, men han vil ha det til at jeg gikk inn i en sånn raptus og skrev 300 sider. For denne boken skal egentlig komme i en sånn serie sammen med 10 andre bøker som var på den morgenbladets kåring av de 25 viktigste norske platene. Men jeg hadde aldri fått med meg det at de bøkene skulle være bare på 90 sider. Ingen hadde bokstavlig talt sendt meg den mailen. Så når jeg sendte første utkastet til forlaget, så tror jeg det var på 150 sider. Da sa de at det skulle bare være på 90 eller et eller annet. Men greit. Det gjør ingenting med trykk. Du er på 150. Og da var jeg kommet virkelig sånn i gassen på det. Så når boka endte, jeg husker ikke om den er på 300 eller et eller annet sider, 300 pluss, så var mitt argument at hvis vi først har liksom gått over den rammen, så spiller det ingen rolle om vi liksom er 100 sider over eller om vi er 200-300 sider over. Så derfor ble egentlig den så stor. Ja, jeg må bare beklage på vegne av menneskeheten av at alle mine svar handler stort som andre ting enn jeg ble spurt. Men det... Ja. Jeg snakker nå i hvert fall. Må bare spørre om igjen. Det er ikke så lett. Ja, vil du spørre en gang til, Birk, eller skal vi la noen andre få siste sjans? Er det noen flere hender i været som jeg ikke ser? Eller skal vi la Johan få... Det fine, vet du.
Ja, ja, ja. Så ja, her kommer det. Har du noen planer om å skrive flere ungdomsbøker? Både ja og nei. Nei, egentlig ikke, men altså helt siden den, jeg har skrevet en ungdomsbok som heter Darla eller 172 timer på måneden, og helt siden den kom ut så har jeg tenkt at jeg har lyst til å skrive en oppfølger til den, eller en fortsettelse eller et eller annet. Og så har ikke ting har ikke vært helt rett for det, og det er ikke helt rett for denne, men det er en sånn, jeg tar meg og tar ganske mye notater til et sånt prosjekt for tiden, og så dør det litt underveis, og så vokser det opp igjen, og så skjønner jeg, ah, sånn kan jeg gjøre det. Men det som jeg er veldig usikker på, hvis jeg skal gjøre det, fordi jeg merker at jeg har en veldig stort ønske i meg om å skrive altså rett og slett en sjangerroman igjen, for det var veldig frigjørende med den Dahlia-greien, at liksom sånn, det eneste oppgaven til den boken var å skrive, jobbe med det plotte. Altså sånn, man trengte ikke sitte og føle på så mye. Det var liksom, jobbe mot den spenningen, og ok, nå må jeg gjøre sånn, og liksom. Ja, det var en helt annen måte å bygge litteratur på. Og der kjente jeg at jeg har mye, mye mer å gå på, for jeg fikk egentlig bare 6 måneder i praksis til å skrive den boken på. Jeg tenkte etterpå, hva kunne jeg gjort hvis jeg hadde 2 år på det? Så det har jeg lyst til på et eller annet tidspunkt, å liksom se hvor skummelt kan man gjøre det, for eksempel, som jeg synes er interessant. Men det som jeg er usikker på er hvorvidt jeg skal gjøre det som en ungdomsroman, og det ene er det at på en måte så har jeg lyst å få med veldig mange av de som leste Dahlia. Men de er jo liksom, de nærmer seg jo 30 nå. Det er det ene, og det andre som var litt frustrerende, synes jeg med å skrive Dahlia som ungdomsroman, var det at kanskje hadde endret seg da. Men jeg fikk i hvert fall av forlaget, jeg fikk noen sånne begrensninger på syntaksen, rett og slett, at jeg fikk lov til å ha 1 komma, tror jeg, per setning eller noe sånt. Og det gjorde at jeg synes at og det hemmer romanen noen steder. At liksom, det er ikke at han trenger å være sånn krongelig og vanskelig, men det var noen steder der skulle ønske at jeg kunne ha brukt litt annet verktøy. Så hvis jeg gjør det, så kan det kan være at det neste ungdomsroman blir en voksenroman. Jeg vil ikke prøve å se. Men jeg ser ikke vekk fra at det kommer til å skje. Det var veldig gøy og rart. Da tar jeg siste spørsmål. Hva blir det neste boken din? Det kan jeg jo selvfølgelig ikke svare deg på. Men spør meg, holder du på med noe nytt? Ja, hva holder du på med noe nå? Hva, det gjør jeg faktisk. Ja, det er interessant at du spør. Akkurat nå så holder jeg på med noe som jeg synes er helt overraskende leie. Nå tekster jeg en film. Fra 1964, en Michael Caine-film som heter Zulu, som kanskje noen har sett. Ganske kjedelig film. Men jeg tekster den med en helt annen historie. Så jeg ser vekk fra det de sier, og så tekster jeg den akkurat sånn som jeg vil. på et oppdrag fra en kunstner som skal bruke den til et eller annet, jeg vet ikke. Men jeg har vel fått carte blanche til å ta den filmen, og smier den i mitt bilde. Så fra å være en film som handler om en britisk kolonimakt som prøver å slå tilbake Zuluene i en sånn garrison i Zululand i 1879, så har dette blitt en film om guden Kronos som vrir tiden, og en fyr blant disse britene som påstår at han er fra fremtiden, at alt kommer til å bli annerledes i fremtiden. Det viser seg at han bare er fra 14 dager frem i tida, så det er ikke så mye, men han mener at alt kommer til å bli annerledes, da kan du ha skyskrapper her og sånn. Og så er det også en slags edderkopp, som du aldri ser, som heter Tralala-edderkoppen, som infiserer disse soldatene og gir dem et sånn veldig rart begjær. Det har blitt veldig merkelig. Jeg er for mye alene. Men jeg tror det ble veldig gøy.
Ja, det har vært gøy. Kjekt å ha deg her. Takk til dere som har spurt og hørt på, alle sammen. Og ja, tusen takk til Johan Herstad. Takk skal du ha.